Nå vi en plass mellom Ulefoss og Lunde, da, i et bygg som heter Landsmarka. Jeg driver ca. 1600 dekar, stort sett det meste som kan treskes. Korn, oljevekster, åkerbønner og erter. Jeg har forpakta det i det er vel 7. sesongen, men jeg har jo vært involvert i gårdsbruket siden jeg var med faren min allerede i 13-årsalderen. Den største forskjellen fra faren min begynte å drive jord her til nå, er jo at vi har gått over fra tradisjonell jordarbeiding med høstpløying, og vi har gått gradene da via redusert jordarbeiding til i dag som jeg driver ren direktesåing. Jeg tenker at fordelen med direktesåing er for det første at noe av den største utfordringen jeg mener da at moderne landbruk har, er at vi kanskje kjører stykker jorda vår. Så jeg ønska å se om jeg kunne drive jorda for brukbare avlinger med å kjøre mindre på jorda. Og det er klart det er veldig arbeidsbesparende og dieselbesparende også. Den jorda her, den er jo drevet med lite kjøring nå i mange år, og til tross for den tørre våren her nå i år, så ser vi at den holder jo fortsatt på fuktigheten. Jeg håper det er noe av løsningen på hvordan vi skal behandle jorda vår framover, og vekstskift og lite kjøring skal bedre kvaliteten på sikt. Når jeg skal begynne å kjøre her nå, så må jeg jo laste inn skiftene og styreenheten til såmaskinen. Da. Og nå skiftet ligger jo her fra før, og jeg har lasta inn også vendetegsautomatikk. Så er jo kjørelinjen og sånn. Jeg må velge hvilke kjørelinjer jeg skal ha. Det er veldig enkelt å lagre flere kjørelinjer. Og hvis det er deler av jordet som passer med noen kjørelinjer, da, mens du har andre kjørelinjer på andre deler av jordet, så er det jo fort å skifte her hos Fent. Her ser vi bildet av det forhåndsdefinerte kartet som såmaskinen varierer tildelingen i såkorn fra. Da. Og det er laget med bakgrunn i treskekart, sånn at i mørke områdene her, her blir det gitt 18,5 kilo såfrø, mens ja, på de røde da, som blir gitt 22 kilo såfrø, så er det 20 og 21,5 imellom der. Så jeg håper at det skal ha en effekt. Den såmaskinen jeg bruker, den er Isobus-kompatibel. Så jeg kjører med den i traktorens originale monitor, da. Eller en av de. Her kan jeg jo velge. Jeg kan jo sette opp innstillingene og brukergrensesnittet på de skjermene akkurat som jeg ønsker det. Kjørelinjer og kartet over skiftet, det ligger i skjermen som jeg har i armlenet. Og så har jeg såmaskinen som jeg kanskje ikke ser på like mye. Den har jeg oppe i skjermen i taket. Da. Fent har jo en veldig god komfort. Klimaanlegget er bra. Betjeninger er veldig ergonomisk plassert. Og jeg har alt her i armlenet mitt. Og jeg kan jo flytte funksjonene rundt omkring akkurat hvor jeg ønsker å ha dem. Og det kan jo hende at jeg ønsker å ha noe på en måte, mens andre som kjører traktoren vil ha det på en annen måte. Og da kan vi jo lagre det på ulike brukere også. Så her er det mulighet til individuell tilpassing. Jeg liker godt Fent-traktoren, for den er så kompakt i forhold til størrelsen. Jeg tror ikke det er så mange andre merker som kan matche det. Jeg har veldig mye effekt i den traktoren her, samtidig som den er smidig til annet arbeid også. For jeg har bare én traktor til alt jeg driver med, og da er det et stort poeng for meg. Og så er det alle mulighetene med GPS-styring og seksjonskontroll, altså alle muligheter som ligger innenfor presisjonslandbruk, har jo Fent, og det er brukervennlig og lett å ta i bruk. For å drive stort da, med relativt variabel arrondering som det er i Telemark, så er jo teknologien viktig å ta i bruk, syns jeg. Med seksjonskontroll særlig på jordet med dårlig arrondering. Og det at det er enkelt å komme inn på et jord og begynne å kjøre rasjonelle kjøremønstre. Og der er jo teknologien i Fent et viktig hjelpemiddel i den sammenhengen der.